de har jo ikke noe variasjon i uttalelsene sine. Det er jo bare makt, makt, makt. Jeg misliker all privatisering, og kapitalismen har tatt fullstendig over i samfunnet. Det er kult at Rødt finnes som parti, fordi de, i dyp kontrast til de etablerte partiene, så står de i alle fall for noe eget. Han må jo få fjernet kommunismen fra partiprogrammet sitt, for det har aldri vært noe kommunisme i verden. Ekstrem materialisme i en pervers form som er ekstremt skadelig for ethvert samfunn. Jeg er redd for at de skal komme og ta leiligheten min, ta det resterende jeg har igjen av penger etter skattefuten allerede har vært der. Hva skal vi med alle de varene som selges? Folk har 100 ganger mer enn de har behov for.